Ja, så er det tirsdag. Vi forventer 37 grader i dag. Ikke noe å si på det. Nei, det er rett og slett bare ingenting å si på været. Det har blitt sommer i Merida. Og bare ønsker deg en riktig god sommer der du også er. Håper at det blir like fint i Norge så her. Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé, sa at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Jeg virkelig drømmer om den dagen vi får ytringsfrihet i Norge. Tidligere gikk vi flere ganger i uken og spiste på Kino Peking Wok Buffet på taket av Mercadona-butikken. Men etter at konkurrenten Foodsauce gikk konkurs, så gikk kvaliteten ned og prisen opp, så det har vi sluttet helt med. Vi håpet at Foodsauce skulle åpne igjen, men nå er nok det håpet helt over. For bare se her, da skal åpne en kineserbasar, som ikke akkurat vi hadde nok Kina-basarer i Merida. Det er sinnssykt sykt mange Kina-basarer. Så vi trenger ikke flere av de. Det vi trenger det å få billigere mat. Men det ser ikke ut som at det er noe håp om det i hasto da. For det blir rett og slett en Kina-basar der som Foodsauce var før i tiden. Ja, vi har i hvert fall fått det gode været tilbake. Bare se her, så med disse bildene her som er tatt på taket av Mercadona-butikken, vil jeg ønske alle sammen en riktig, riktig god lørdag og riktig god helg. I kveld så skal vi se mer på denne kjekke matfestivalen her i Merida. Og da kommer sikkert noen flere opptak litt senere. Ha det riktig, riktig godt alle sammen.